første blåbærturen i år. Og det var kort vei til saken. Jeg kjører 5 minutter, og så går 1 minutt. Og så jeg ute i blåbærskauen, og her det fantastisk mye flotte blåbær. På 2 timer så har kona jeg plukket 16 liter. Det noen minutters arbeid igjen, så er vi ferdig. Vi renser etter hvert. Og blåbæra, de faktisk modne her, i vel 600 meter over havet. Jeg har vært ute på mange turer etter bær de siste dagene, særlig etter Molde. Og på disse turene så har jeg sett langt mer blåbær. Så i år er det et blåbærår. Og spørsmålet er, hva kan du bruke disse her bæra til da? Jeg synes jo det er flott med syltetøy. Rårørte blåbær er godt, kokt blåbærsyltetøy er godt. Og noen fryser bæra, og så tar de opp igjen og lager smoothie. Kan du blande med is og yoghurt og banan og bringebær. Det blir fantastisk god dessert. Og så er det noen som vil ha saft. Og mor mi var veldig flink til å lage rå blåbærsaft, og hun sa at det var mye bedre enn vin. Og da får jeg legge til at hun aldri drakk vin, men hun hadde helt sikkert rett. God blåbærtur!